Når jeg skriver disse linjene, er det blitt august. Jeg har nylig sett en grovklipp av Crimes of the Future, og om noen uker er den ferdigstilt, men da har denne teksten for lengst gått i trykken. Javier og jeg sitter med andre ord på hvert vårt sted på kloden og prøver å finne ut av hvilke meningsinnhold filmen kan fylles med, hva den kan bli og bety. Det er i og for seg passende, tatt i betraktning i Skverdos interesse for nettopp det usikre og uferdige ved et kunstnerskap. Selve titelen «Framtidens forbrytelser» er en liten koan i seg selv. Den er hentet fra en av hovedpersonenes artikler in spe. Men hverken i filmen eller romanen får vi vite hvilke forbrytelser det er snakk om. Dette er ett av flere åpne rom i Sult, som i tilfelle med navnet Ylayali, eller setningen som hovedpersonen gjentar og gjentar i et forsøk på å fange oppmerksomheten hennes. «Du har mistet boken, frøken, du har mistet boken!» Inviteres vi til å tre inn i rommet og undersøke det, men uten å bli fortalt hvilke sanser vi bør bruke. «Hva betyr denne scenen?» spør Skverdo. «Jeg vet ikke», svarer jeg. Og jeg vet fremdeles ikke. Kanskje finnes det ikke noen logisk, eller for den slags skyld medisinsk eller psykologisk forklaring. Det betyr ikke dermed at spørsmålet ikke bør stilles. Det kan hende det avslører en hel del om seg selv, bare ved å stå der og blinke i ensomhet. Knut Hamsun var som kjent opptatt av det han kalte det ubevisste sjeleliv. Tilstander som bare følsomme, våkne og nervøse mennesker kunne oppleve, og som allmennheten ville karakterisere som galskap. Selv betegnet han dem som langt fra å være abnorme. Hverken drøm eller virkelighet, det var et sekund fylt av ubevisst fornemmelse av slektskap med naturen. Klarsyn kunne man kanskje sagt, eller enhetsbevissthet. I hvert fall lukter det av ånd og evighet. Filmskaper Anja Breien, som selv var en del av Sultcrewet i 1966, og som også opptrer i Skverdos film, beskriver hvordan gjensynet med filmen bød på ny innsikt. Jeg var overrasket over å se hvordan Per Oskarsson gestaltet hovedpersonen som på grensen til galskap, sier hun. Her er hun inne på noe interessant. Hva skjer med en roman bestående av en eneste lang indre monolog når den festes til filmrullen? Hva sier de filmatiske valgene om regissørens fortolkning av materialet, og hva avslører denne fortolkningen om samtidens trender og tendenser, menneske, kunst og verdenssyn? Det er særlig én scene jeg har lyst til å trekke fram. Hovedpersonens artikkel har blitt antatt. Han er ekstatisk og skribler ivrig ned en beskjed i ettertiden. Her skrev jeg mitt første mesterverk. Denne scenen finnes ikke i romanen. Riktig nok blir hovedpersonen i kjølvannet av at redaktøren i avisen har beskrevet artikkelen som talentfullt gjort, dum av glede. Han raver gjennom gatene om natten mens han gjentar. Talentfullt gjort, altså et lite mesterverk, en genistrek. Det ligger en vesensforskjell i det å gjenta noe for seg selv og det å skrive det ned som en meddelelse. Nyansene er små, men betydningsfulle. Ved å velge å omskrive situasjonen slik at setningen som blir ytret om natten i ensom og dum glede blir en skriftlig meddelelse, føres hovedpersonen i Sult et nesten umerkelig skritt vekk fra fellesskapet. Han blir litt mer i utakt med normene, litt mindre den gjengse norske, selvoppslukte forfatterspire, Instagrammer eller Kiwi-medarbeider. Litt mindre en av oss.